Ja, vi sa noe om at hjernen er vårt viktigste organ. Det er vanskelig å protestere mot. Det er jo, og det har vært litt slik i nevrologien i de årene vi har fått, eller undertegnet har fått lov til å følge, at det har vært stilt en del spørsmål knyttet til hjernens kapasitet, og ikke minst plastisitet, læren til å evne å refornye seg. Og det har jo lenge vært en oppfattelse at det ikke var så veldig store muligheter for det. Men det viser seg jo at vår fantastiske hjerne har veldig mye mer muligheter, og at mulighetsrommet er mye større enn det vi visste for, ja, så la oss gå tilbake til 1817 når James Parkinson og hans essay on the shaking palsy. Espen Dietrichs, han er jo avdelingsoverlegesjef på Rikshospitalet. Det har blitt så langt. Oslo Universitetssykehus, avdeling Rikshospitalet, nevrologisk avdeling. Og professor og pådriver i arbeidet med å skape mer kunnskap om hjernen generelt, men også svært interessert i Parkinsons sykdom og parkinsonisme. Så vi er glad for å ha deg med, og vi gleder oss til å høre mer om hvilke fantastiske muligheter vi har gjennom vår fantastiske hjerne. Takk skal du ha, Magne. Jeg skal jo da ikke snakke spesielt om Parkinson i dag, men altså om hjernen og litt om hvilke muligheter som ligger i hjernen. Og akkurat denne titelen, Vår fantastiske hjerne, det henspeiler vel, den har jeg fått utlevert her, men det er en bok som jeg skrev sammen med en kollega, Leif Gjerstad, for en del år siden. Jeg har skrevet litt forskjellige bøker om hjernen, også en mer for barn. Og det siste tilskuddet kommer nå i sommer. Universitetsforlaget gir ut en liten pocketbokserie som heter Hva er med populærvitenskap, og Hva er hjernen, kommer da i løpet av sommeren. Men hva er nå denne hjernen? Jo, hjernen, det er en klump på 1,3 kilo, konsistens omtrent som en sitronfromasj. Og denne klumpen på 1,3 kilo, det er altså den som gjør oss til mennesker. Alt vi mener og tenker og føler og gjør og tror, det styres fra dette organet her. Det er det som er menneske. Ja, da er hjernen helbredet. Og som jeg prøvde å si, alle andre organer i kroppen og hele resten av kroppen har egentlig til oppgave å sørge for at hjernen har best mulige arbeidsforhold. Men når vi nå ser på hjernen, det er klart grunnenheten, det aller viktigste elementet i hjernen, det er hjernecellen. Og hjernecellen kan se slik ut med en cellekropp, og så har den lange utløpere eller ledninger, nervefibre, som er spesialisert for å sende elektriske signaler. Og disse cellene, de er så høyt spesialisert at de har mistet en del andre egenskaper som andre celler har. Dette er en befruktet eggcelle, som er den generelle cellen som har alle mulige egenskaper. Ikke minst, som vi kommer til å se her, evnen til å formere seg eller til å dele seg og vokse og danne nye celler. Hjernecellene, de er så høyt spesialisert at de har mistet blant annet denne evnen til å dele seg. Og det betyr at en voksen, en moden hjernecelle, den kan ikke dele seg, og den kan ikke fornyes. Og det betyr igjen at det faktisk er på dette stadiet her at vi har det maksimale antall hjerneceller i løpet av livet. Hvor mange hjerneceller er vi så født med? Og da er det slik at professor Pakkenberg i København har brukt hele livet sitt på å telle, og så langt klarer man ikke å telle, men hun og hennes forskningsgruppe har også gjort masse beregninger og kommet frem til at hver og en av oss blir født med ca. 130 milliarder hjerneceller. Men i løpet av en helt normal aldringsprosess så mister vi hjerneceller enhver av oss. Og kanskje dette er det antall hjerneceller vi har akkurat
i dag. Men til tross for at antallet hjerneceller stadig reduseres gjennom en normal aldringsprosess, så blir vi jo ikke dummere og dummere av den grunn, og da må det være noe annet enn bare akkurat antallet hjerneceller som betyr mest. Og hvis vi nå ser her på et snitt gjennom hjernen i mikroskopet, så ser vi en hjernecelle her, og så ser vi noen av utløperne av nervefiberne fra denne nervecellen, og så ser vi masse hvite prikker her. Hver eneste en av disse hvite prikkene er en kontakt fra denne hjernecellen til andre hjerneceller. Vi kaller sånne kontakter for synapser, som jeg skal komme tilbake til. En eneste hjernecelle kan ha over 500 000 kontakter til andre hjerneceller. Nå er det nok sånn at gjennomsnittshjernecellen har kanskje ikke så mange kontakter. Hvis vi er veldig konservative i anslaget, så kanskje det er 20 000 kontakter fra en gjennomsnittshjernecelle. Og så er vi født med 130 milliarder av dem. Og da kan dere bare tenke dere et hvilket utrolig antall kontakter det er mellom cellene i hjernen til hver enkelt en av oss. Og det er nettopp denne kommunikasjonen mellom cellene, hvordan cellene sender signaler gjennom disse kontaktene, som er det helt sentrale for våre og hjernens egenskaper. Hvis vi nå ser litt mer skjematisk på en hjernecelle, så har vi da cellekroppen her, og så er det sånn at hjernecellene har gjerne en lang utløper, et såkalt akson, som leder disse elektriske signalene vekk fra cellekroppen. Men hjernecellene, de henger ikke helt sammen. Mellom hjernecellene er det tynn spalte med vann som strømmen ikke klarer å bre seg over. Sånn at når det kommer et elektrisk signal, en nerveimpuls, så fører det i stedet for at kjemiske stoffer skilles ut fra nerveenden til denne spalten med vann, binder seg til mottagerstrukturer på neste celle, og så kan det dannes en ny nerveimpuls i neste celle. Eller alternativt, det finnes også noen kjemiske overføringsstoffer som bremser og hindrer at neste hjernecelle danner signal. Sånn at vi kan da enten stimulere over denne spalten med vann, eller bremse aktiviteten over spalten med vann. Og dette, denne kjemiske kontakten som forbinder to hjerneceller, det er det vi kaller en synapse. Men nå er det ikke sånn at man alltid har skjønt at hjernecellene ikke hang sammen, at det faktisk er en slik væskefylt spalte, at det er et mellomrom mellom hjernecellene. Dette var den første mannen som beskrev at det var mellomrom mellom hjernecellene. Fridtjof Nansen. Og det er klart, vi kjenner Fridtjof Nansen som en stor humanist som fikk Nobels fredspris for sin store innsats i Sibir. Vi kjenner ham som statsmann. Dette er uniformen han hadde som norsk ambassadør i London. Vi kjenner ham selvfølgelig som polfarer og også som kunstner. Dette er et tresnitt som Fridtjof Nansen selv lavet fra en av sine ferder i Arktis. Men han var også den første nordmann som tok doktorgrad på hjerneforskning. Han overtalte sin far til å gi ham penger sånn at han kunne kjøpe det aller mest moderne mikroskopet som fantes på den tiden. På den tiden så var han kurator på Bergen Museum, og så begynte han å studere slimålens hjerne. Slimålen er et lite virveldyr som ligger nedgravd i mudderet langs hele norskekysten og nesten ikke finnes i andre deler av verden. Og her er doktoravhandlingen som Fridtjof Nansen skrev i 1887 om hjernen til slimålen. Og i denne doktoravhandlingen så viser han tydelige tegninger hvor vi kan se at hjernecellene er adskilt av tynne spalter og ikke henger sammen. Og det skrev han også at han følte seg ganske sikker på at det er separate hjerneceller som ikke henger sammen. Og dette var den første i verden som gjorde dette. Det var bare noen få måneder senere at andre forskere i andre deler av verden fant det samme, men Nansen var først. Og det er klart, dette med disse
kjemiske kontaktene mellom hjernecellene. Det også noe som står helt sentralt, for eksempel ved Parkinsons sykdom. Og de vanlige Parkinson-medisinene vi bruker, de tar nettopp sikte på å påvirke den kjemiske overføringen i synapser, i kontaktpunktene, i dypet av hjernen, i basalganglene ved Parkinsons sykdom. Sånn at det hele historien startet med Nansen og oppdagelsen av at hjernecellene er separate. Når det gjelder slimhålen, så sa jeg jo at den finnes nesten bare i Norge. I tillegg så skjønner dere at den har en fantastisk betydning i norsk vitenskapshistorie. Og for en god del år siden, i 9-timen, så skulle de ha avstemning på hva som var Norges nasjonaldyr. Og det ble engasjement over i hele Norge. Og på universitetene så ble det sendt rundt lister for å få folk til å stemme på slimhålen. Og slimhålen vant så det suste i denne avstemningen. Men det likte de ikke i 9-timen. Så Kjell Thue sa at det var ikke lov å lave lister og rekruttere stemmer. Så på egen hånd utnevnte han da elgen til norsk nasjonaldyr. Synapsen har også vært feiret her på Teknisk museum. For jeg tror det er et halvt år siden eller noe sånt, at de tok ned utstillingen Mind Gap. Mind Gap-utstillingen, som sto her i over 2 år, den var nettopp for å feire spalten mellom hjernecellene. Og den var akkurat i etasjen under oss her, og der var det en stor speilgang, og bak glassruten i speilgangen så var det et bilde av Fridtjof Nansen, og det var et glass med 2 slimhål i formalin. Men i denne utstillingen så hadde man også plass til mer hjerneforskning, og faktisk havnet jeg på museum selv også. Og ikke bare det, det ble brukt ganske mye plass også til å informere om Parkinsons sykdom. Morten Merli var en av de som var representert. I et rom rett under her så var det bygget opp en skog med trær, og på mange av trærne sto det videoskjermer. På en av videoskjermene fortalte Morten Merli om hvordan det er å ha Parkinsons sykdom. På en annen av videoskjermene fortalte jeg om dyp hjernestimulering, og det var utstyr som vi hadde lånt ut fra Rikshospitalet som sto for å fortelle om hjerneoperasjoner ved Parkinson. I den samme utstillingen så hadde vi også fra nevrologisk avdeling lånt ut dette utstyret her, det såkalte Oslo-kammeret. Og noe av det jeg er bedt om å snakke om i dag, det er hvordan hjernen lærer. Og det er noe av det som har vært studert nettopp med dette vitenskapelige utstyret her, med Oslo-kammeret. En sentral forsker som har vært med på å utvikle dette er Per Andersen, som de fleste av dere sikkert har hørt om. Det som er så sentralt med dette Oslo-kammeret er at man fant ut at man kunne skjære små skiver av levende hjernevev, legge i en skål med saltvann med litt druesukker i, og boble gjennom med oksygen, og da kunne man holde skivene med levende hjernevev i live i over et døgn. Og i løpet av det døgnet så kunne man da gjøre mange forskjellige eksperimenter, stimulere elektrisk og registrere signalene. Man kunne også forandre med salter og medisiner og giftstoffer i væsken rundt cellene og se hvordan cellene reagerte. På dette bildet så er det skiver av hjerne fra en rotte. Men det går også an å bruke hjerne fra mennesker, fordi ved noen hjerneoperasjoner, for eksempel ved epilepsioperasjoner, hvor man fjerner en del frisk hjernebark, så tar man altså en del vev ut i operasjonen, og det vevet kan brukes til eksperimenter i et slikt kammer. Også når man opererer for hjernesvulster, så er det sånn at man vanligvis tar med seg litt friskt vev rundt svulsten, og det kan også brukes for å se på signalene i hjernecellene i et sånt kammer. Noen av de eksperimentene som har vært gjort i Oslo, blant annet av en forsker som heter Terje Lømo, så på hva som skjer med synapsene ved bruk. Og det Terje Lømo fant ut, det var at når man trente synapsene på en spesiell måte, så ble de mer effektive. Det var noe han kalte long-term potentiation,
Etter at han hadde trent en sånn synapse, så kunne den i flere uker, kanskje opp til et par måneder, sende sterkere signaler enn det den gjorde før. Og nettopp dette, at man kan trene synapsene til å bli sterkere og sende kraftigere signaler, det er helt sentralt for hvordan hjernen lærer og for hukommelse. Men det er likevel et problem. Hvis dette er så sentralt i hukommelse, hvordan kan vi huske noe hele livet? Om synapsen kan huske noe i 2 måneder? Hvordan husker vi første skoledag? Hvordan husker vi de fleste av de engelske glosene vi har lært? Hvordan husker vi svømmetakene? Og hvordan husker vi hvordan det er å knytte skolisser? Det må være noen andre mekanismer også. Og da er det en amerikansk forsker som heter Erik Kandel, som har fått Nobelprisen for denne typen forskning, som blant annet har studert sneglen aplysia. Aplysia er en veldig spennende snegle som veldig mange hjerneforskere liker. Så vidt jeg husker har den 64 hjerneceller, og de er store, og de er lette å undersøke hos levende snegler. Men så er spørsmålet, kan man lære aplysia noe? Og det kan man faktisk. Hvis man tar en pinsett og klyper aplysia i gjellene, så gjør den det enhver fornuftig snegle vil gjøre. Den trekker til seg gjellene. Hvis man gir aplysia en lite elektrisk støt i halen før man klyper i gjellene, så lærer aplysia ganske fort at klyp i gjellene kommer etter støtet, og så begynner den å trekke til seg gjellene med en gang den kjenner støtet i halen. Og den læringseffekten, den blir liggende over lang tid. Erik Kandel studerte nettopp disse sneglene som hadde lært å trekke til seg gjellene når de fikk støt i halen, og fant ut at de hadde dannet flere synapser. Ikke bare ble synapsene kraftigere og mer aktive, men det ble dannet flere av dem. Og slike synapser som blir nydannet, det er noe som kan vare over lang tid, og er kanskje nettopp en måte å forklare hvordan man lærer slike ferdigheter som å trekke til seg gjeldene. Men hva så med det vi kaller kunnskapslæring? Hva med de engelske glosene? Hva med første skoledag? En snegle er ikke så god på engelske gloser. Det er ikke en rotte heller, men rotten er tross alt mye mer avansert i hjernen og kan også lære ting basert på kunnskap. Erik Kandel gjorde forsøk med rotter i et vannbad, hvor du har hatt noe i vannet, sånn at vannet ikke var gjennomsiktig. Og rottene svømte rundt i dette vannbadet, og etter hvert så fant de ut at under vannflaten, i den ene siden av bassenget, så var det en liten plattform, og rotter liker ikke så veldig godt å svømme rundt, så de krabber opp på plattformen for å hvile seg, og så står de der med bare potene i vannet, og ellers hviler seg. Og det går ganske kjapt for en rotte å lære hvor i bassenget en slik plattform er. Erik Kandel så på de rottene som hadde lært hvor plattformen var, og så at disse rottene hadde også dannet nye synapser. Så akkurat på samme måten som ferdighetslæringen hos sneglen, så det ut som denne kunnskapslæringen hos rottene også baserte seg på flere synapser. Hva så med selve hjernecellene? Jeg sa jo nettopp at modne, voksne hjerneceller, de kan ikke dele seg. Og lenge trodde vi at det ikke gikk an å få nye hjerneceller i det hele tatt. Men forskere har gjort forsøk med rotter her også. Dette er et bilde fra hjernebarken hos rotte, hvor alle disse svarte prikkene er hjerneceller i hjernebarken. Dette er en vanlig rotte i et vanlig laboratoriebur i et laboratorium. Og et vanlig laboratoriebur for en rotte er ikke spesielt morsomt. Det er lite og litt sagflis på gulvet, og så har det kanskje en drikkeflaske og en skål med pellets, og ellers ingenting. Så tok forskerne ut halvparten av rottene, og la dem i luksusbur. Flere kvadratmeter, blomstrete vegg-til-vegg-teppe, morsomt tapet med bilder på, og stereoanlegg, og leker, og rullehjul, og alt en rotte kan drømme om. Og etter at de hadde levd et par måneder i luksusburene, så hadde altså disse rottene dobbelt så mange hjerneceller som rottene i standardburene. Det kan bare bety ett av to. Enten er det dannet nye hjerneceller,
eller så det så drepende kjedelig I disse vanlige laboratorieburene at halvparten av hjernecellene har avgått ved døden. Men det går an å finne ut det også, for når man danner nye celler, så må man også bygge opp nytt arvestoff for å putte cellekjernene I de nye cellene. Så forskerne ga disse rottene radioaktive stoffer som bygges inn når man laver arvemateriale, og så så de at I hjernebarken, spesielt hos disse rottene I luksusburene, så var det hjerneceller med radioaktiv cellekjerne, altså nye hjerneceller. Og dette var første gangen det var påvist hos voksne pattedyr at det faktisk går an å danne nye hjerneceller. Senere så har vi funnet ut at I hjernen, både hos rotter og hos mennesker, så finnes det stamceller som kan utvikle seg, de kan tas ut, de kan dyrkes I laboratoriet og danne enten hjerneceller eller støtteceller. Men nå finnes disse stamcellene bare noen ganske få steder I hjernen. De finnes I et lite område I tinningregionen her, og så finnes de I kanten av disse væskefylte hulrommene inne I hjernen, men I mesteparten av hjernen finnes det ikke slike stamceller. Men akkurat I disse små områdene her, så har vi muligheten til å danne nye hjerneceller, I hvert fall teoretisk. Og så spørsmålet, skjer det I praksis? Og en svensk og amerikansk forskergruppe, de med forskjellige metoder, hvor de studerte pasienter med andre sykdommer som hadde fått slike radioaktive stoffer som ledd I behandlingen, og som døde, og ved obduksjon så så de at også mennesker som hadde alvorlig sykdom, og som derfor var veldig lite I aktivitet, også hadde dannet nye hjerneceller. Dette hjernebarken til en svensk mann som døde 3 uker etter at han hadde fått dette radioaktive stoffet, og på 1 kubikkmillimeter hjernebark hadde han dannet 371 nye hjerneceller på 3 uker. Det høres ganske mye ut, og det ganske imponerende, men I forhold til det tallet hjerneceller som dør ved helt normal aldring, det ikke så mye. Men tross alt, det betyr at også voksne mennesker danner hjerneceller, og hvis vi skal tro at forsøkene fra rottene også kan videreføres til mennesket, så betyr det at aktivitet, enten det fysisk aktivitet eller mental aktivitet, med på og danne nye hjerneceller, I hvert fall I enkelte deler av hjernen. Likevel, det viktigste det nok at synapsene vi har blir mer effektive, og at vi attpåtil danner flere av dem når vi lærer. Og når vi snakker om læring, så det flere forskjellige ting. De fleste tenker jo på hukommelse når vi snakker om læring. Dette med engelske gloser, dette med hva som skjedde første juledag, Hva det som skjer I hjernen, og hvor det egentlig denne hukommelsen sitter? Dette et bilde tatt med radioaktiv billedteknikk av en person som har fått en adresse og beskjed om å pugge den adressen som står på lappen. Her ser vi hjernen forfra, og det som spesielt jo denne flekken her I hvitt og rødt og gult på innsiden av venstre tinninglapp. Og det viser seg at denne friske personen som prøver å lære en adresse, bruker akkurat innsiden av venstre tinningregion I hjernen for å huske denne adressen. Og det som ligger akkurat på innsiden av venstre tinningregion I hjernen, det en krøll I hjernebarken som vi kaller sjøhesten. Og grunnen til at vi kaller den sjøhesten, det at hjernebarken krøllet opp akkurat på samme måten som halen til en sjøhest. Så sjøhesten det området som helt sentralt for å lagre hukommelsesinntrykk. Det sørger for at ting blir lagret I langtidshukommelsen. Men langtidshukommelsen sitter ikke her. Etter at lagringen skjer, så blir inntrykkene spredd rundt I naboområdene I hjernebarken og blir lagret der. Men selve sjøhesten helt sentral for å lagre hukommelsen. Og sjøhesten den har også betydning for romfølelse og for å skjønne hvor vi befinner oss I verden.
Og ekteparet Moser, som dere jo har hørt masse om, de begynte med å forske på sjøhesten, men har etter hvert begynt å se på romsansen og stedsansen, og hvordan den ligger akkurat i naboområdene i hjernebarken rundt sjøhesten. Så langt om kunnskaper og kunnskapslæring. Hva med ferdighetslæring? Lære å svømme, lære å knytte skolissene, lære å gå i trapp. Hva er det som skjer da? Jo, hva skjer når vi trener på en rent praktisk oppgave, en ferdighet? Vi bruker, hvis vi tenker på bevegelsesmønster, som er det vi ofte gjør når vi snakker om Parkinson for eksempel, så bruker vi jo bevegelsesområdene i hjernebarken når vi trener på ting. Og hvis vi tenker oss en frisk person som gjør denne bevegelsen her med fingrene. Hvis vi da gjør et såkalt funksjonelt MR-bilde og ser hvilke deler av hjernebarken som er aktive, så kan vi se at akkurat for den bevegelsen så er disse områdene i bevegelsesområdet i hjernebarken aktive for å utføre den bevegelsen. Men så får vedkommende beskjed om å gjøre dette en time hver dag i 3 uker, og da blir man innmari god på denne bevegelsen selvfølgelig. Men i tillegg så viser det seg at det området i hjernebarken som er ansvarlig for akkurat den bevegelsen, er blitt dobbelt så stort. Ikke bare trener man bevegelsen i fingrene, men man trener altså hjernebarken til å bli bedre til å gjøre akkurat den øvelsen man trener på. Og dette går til dels på at vi får dannet nye synapser, at de synapsene vi har i dette området blir enda mer effektive. Og kanskje er det også sånn at andre kontakter mellom hjerneceller og andre hjerneceller i nærheten, som ellers drev på med noe annet, nå er trukket med og også brukes i denne oppgaven. Så vi trener hjernebarken. Og ikke bare hjernebarken, sannsynligvis så trener vi også det nettverket av nervebaner som vi bruker for å gjøre kompliserte bevegelser. Inni hjernen så har vi et utrolig nettverk av nervefibre som forbinder alle disse 130 milliarder hjerneceller, minus de vi har mistet underveis. Og nettopp disse nervebanene, og styrke de nervebanene som brukes ved aktiviteter, det er noe av det vi gjør ved ferdighetslæring. Har nå sånn læring betydning med Parkinsons sykdom? Siden vi tross alt er på Parkinson-dagen, og det er Parkinson som er hovedtema i dag. For eksempel kan de nye cellene som jeg snakket om reparere skaden ved Parkinsons sykdom. Vi vet jo at ved Parkinsons sykdom så har vi et celltap i hjernen, og spesielt i den svarte substans, i substantia nigra, øverst i hjernestammen her, så er det sånn at de mørkebrune dopaminproduserende cellene dør i større antall enn det de gjør ved normal aldring. Alle mennesker har et stort tap av celler i den svarte substans, i substantia nigra, ved normal aldring. Men de fleste av oss, de som ikke får Parkinsons sykdom, mister kanskje bare 40-50% av cellene i løpet av livet. Men hvis man har mistet mer enn 60-70% av disse cellene, og altså har hatt et litt større celletap enn det som bare tilsier vanlig aldringsprosess, så utvikler man symptomer på Parkinsons sykdom. Dessverre er det altså slik at de stamcellene som kan danne nye celler, de ligger her, og de ligger her, men de ligger et godt stykke herfra. Så dessverre så er det ikke sånn at vi har funnet noen måte å få stimulert de stamcellene som ligger rundt omkring til å krabbe inn og erstatte de cellene som går tapt. Og foreløpig så finnes det heller ikke noen transplantasjonsmetode for å sprøyte inn celler som kan erstatte disse cellene. Så svaret er nei, vi kan ikke ved hjelp av trening, og dessverre heller ikke ved andre metoder foreløpig, erstatte disse cellene per i dag. Kan så trening være med på å bremse sykdommen? Og igjen er det slik, fysisk aktivitet og trening kan dessverre ikke redusere antallet
celler i den svarte substansen som forsvinner. Så vi kan ikke ved trening, ved fysisk aktivitet eller ved andre metoder redusere antallet celler som forsvinner. Men, og det jo nettopp det som dere akkurat har hørt om med fysioterapi og de nye retningslinjene fra fysioterapeutene, til tross for at vi ikke kan bremse selve celletapet, så kan vi gjøre mye for å mestre situasjonen på en annen måte og for å leve bedre med et færre antall celler som sykdommen har forårsaket. Det en god effekt av trening og av læring. Det har vært snakk om kroppsholdning, det har vært snakk om evne til å gå, til å bevege seg fremover, balanse, forebygging av fall. Alle disse tingene det masse å oppnå ved trening og ved å aktivere de mekanismene vi har i hjernen til læring, til trening, til å styrke de nervebanene som vi bruker i bevegelsene, og til å styrke den delen av hjernebarken som styrer bevegelsene. Så selv om vi ikke kan erstatte cellene, selv om vi ikke kan bremse akkurat celltapet, så kan vi allikevel oppnå masse ved trening for å mestre situasjonen bedre, og dermed forebygge mange av de andre problemene som oppstår, for eksempel ved dårlig balanse og fall. For det som skjer ved treningen, at vi styrker nervefiberne, for eksempel i hjernebarken, og danner flere kontakter mellom hjernecellene. Hjernecellene har allerede masse kontakter med hverandre, men vi kan øke kontaktene enda mer. I enhver hjerne så det sånn at det spirer og gror hele tiden, og det gjør det gjennom hele livet, helt uavhengig av alder. Små barn har kanskje litt bedre evne til å lære enn voksne, og jo eldre man blir, går det litt langsommere å lære, men evnen til å lære, evnen til å nyttiggjøre trening, den bevarer vi gjennom hele livet. Så jeg slutter akkurat som foregående taler. Bruk hjernen, det sunt, enten hjernen nå har manualer eller ikke. Takk.